Ja, det vil jeg ønske velkommen til dagens vitnesbyrd, og i dag så skal vi bli bedre kjent med han Rolf Thorseth. Jeg har hørt at du var vært matros. Jaha, det samme er det. Jeg satt utenriks cirka i 20 år før jeg ble gift. Ja, hva? Og det var både... Det var mye uteliv der da? Ja, det var hver havn som var på land, og mye festing. Og... Hver havn? Ja, da. Ja. Det var mye festing da. Det var mye festing, og til dels kan være ærlig å si at jeg hadde problemer med alkohol i en periode. Ja, du måtte ha litt. Ja, men det var liksom et sug med samer som kom i land. Ja. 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 Ja, men så tok du mot frelse. Hvor det skjedde? Ja, det var noen venner som tok meg med på et møte på Stoksum kirke. Det var en predikant som heter Viggo Wilhelmsen som var her. Og han hadde et sånt sterkt vitnesbyrd at jeg ble veldig nysgjerrig på Jesus. Ja. Så da tok du imot frelse? Da tok jeg imot frelse, ja. Hva var det som skjedde da? Begynte du å lese i Ja, da vi leste i Bibelen og begynte å gå på møte og ja. Men så hørte jeg at du hadde dott ifra. Ja, det var akkurat så at det ble kaldt på noen måter. Det ble ikke gått på møte og det la oss ikke i Bibelen. Og, ja. Så det at han kaldt ifra. Og, begynte med verslige ting igjen og sånn. Men hva var det som gjorde at du kom tilbake igjen til Jesus da? Nei, det var faktisk jeg og kona som var ute på en bilulykke i Ørst da. Ja. Og døtteren min og kona min ble stygt skadet der. Og, men vi gikk det noenlunde bra, men allikevel så begynner du å tenke over livet. At hvor hårdt det kan være. Og etter det så begynte vi å gå på møte både jeg og kona igjen. Og så ble jeg da også med døpt i menigheten som vi var i da. Ja. Så du ble døpt da som voksen? Ja da. Har du en spesiell hendelse du vil dele med oss? Ja, for cirka 20 år siden så ble jeg nyresjuke. Ja. Og jeg må bare fortelle om det at jeg har hatt mange hendelser oppe i øynene der. At Jesus har vært og helbredet. Ja. Og hjelpt meg i øynene. De krisene som jeg har vært i øynene. Ja. For eksempel når to dager før jeg fikk telefon på Riksen om å få nytt nyere. Så satt vi og ba. Jeg hadde et sånn bønnestund. Og på flere stykker så satt jeg og ba for meg. Og to dager etterpå da fikk jeg telefon på Rikshospitalet at de skulle komme. Og det syntes de var fantastisk. Og likens så har jeg vært en del syke etterpå. Og jeg har kjent i ånden at folk har bedt for meg. Og, ja. Har du noen bibelvers, som favorittbibelvers? Ja, det må være det der at så har Gud elsket verden, at han ga sin sønn den ene barne. For hver og en av dem som tror på han skal ha evig liv. Ja. Hva vil du si til dem som vil vente med å ta imot frelse til senere? Det jeg vil si det at tid og ro er veldig fort, og at det ikke er tid til å vente. For du vet ikke hva tid Jesus kommer igjen. Ja. Ja. Vil jeg takke for at du var frimodig og stilte opp på vitnesbyrdet her. Så vil jeg takke deg for at du tok deg tid til å høre på det vitnesbyrdet her. Og Gud velsigne dere alle sammen.